Ja, hej och skål mina vänner. Var ikke det en uvanlig intro til værmeldingen? Det er fordi at vi skal ta værmeldingen fra en uvanlig plass. Dere ser den der sinnssyke konstruksjonen der. Jeg skal gå opp på den og skal gå bort til cirka derpå. Og så skal dere få se hvordan været ser ut. Ja, da jeg oppe på denne herne broen. Nei, fotgjenger og sykkelbroen. Det tar nesten et minutt å komme opp her til. Det tar ca. 6 sekunder å gå over fotgjengerfeltet der nede. Men hvis du på en eller annen grunn ikke vil det da, og vil bruke denne gangbroen, så må du sette av i hvert fall 2,5 minutt. Jeg har jo lagt en video om det tidligere. Nei, det var været vi skulle se på. Og det er nydelig. Kanskje litt i varmeste laget. 37 grader tror jeg det er. Kan være det kommer opp imot 39. I hvert fall det som er meldt de nærmeste dagene. Dette er en veldig fin plass. Egentlig stille og rolig. Så det er litt blokkbebyggelse. Men de blokkene er egentlig over gjennomsnittlig bra da. Nei, nå tror jeg jeg skal ta oss og gå ned denne her utrolige konstruksjonen. Men som sagt, jeg har filmet det før. Så nå skal dere få se langtidsvarslet. Og så skal dere få se passeringen i fotgjengerfeltet. Så kommer vi her i Stavanger og en videoblogg fra i går. Ja, som dere ser så blir det varmt nok. Så her er denne svære konstruksjonen. Og her er fortauet. En fortauet som er i fotgjengerfeltet. Skal vi se hvor lang tid vi bruker på det da. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cirka 6-7 sekunder. Nå får dere være i Stavanger. Det er så idiotisk den overgangen der. Det er helt utrolig. Skulle jo nesten tro at det lå korrupsjon bak. Bare tenk på hva den konstruksjonen der hadde vært hos brødrene Anda. Du kunne jo reist verden rundt for det skrapjernet der. Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger har været egentlig ikke vært så håpløst i dag. Mye skyer, men en del perioder med sol og ingenting regn og temperatur opp i en 17 grader. Men gleden skal jo ikke vare lenge. Det er jo tilbake til regnvær i morgen allerede, så det er bra bare i dag. Så Stavanger får nok enda å vente på sommeren. Dere får ha en riktig god dag. En riktig fortsatt god søndag i Stavanger, selv om været ikke er helt topp og blir verre. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter det skap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost.
Heden skal fullt ut uten offentlig. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Ja, hola amigos. Her kommer det et lite reisebrev fra Guadalupe. Rare greien det ikke, for det har skjedd så mye. Så det har ikke blitt at vi har filmet noe. Det startet jo hele da med at rett før Obando, noen kilometer før Obando, det bare stoppte bilen midt på veien når vi kom kjørt av flekken. Så jeg måtte tilkalle Falken. På veien fra Obando til Guadalupe merkte at det var noe rart med klødsjen. Når vi skulle svinge inn på campingplassen i Guadalupe, så var det omtrent umulig å få lagt giren i A-en. Og når jeg da var kommet inn på campingplassen, så fikk jeg lagt den i revers og rygget, og kom ikke lenger. Det ble stående der. Riktig nok på en plass hvor vi kunne være da. Det var jo inne på en parsell, så man kunne være der til neste dag. Selv om det ikke var vår favorittparsell. Men med hjelp av litt sånn, skal vi si, telemekanikk. Jeg har jo en veldig, veldig flink mekaniker jeg kjenner i Norge. Så sendte jeg litt tekster, og jeg sendte bilder og sånt, så ser den ut som at det er i orden nå, da. Vi hadde jo tenkt oss til Plasencia, men det tør vi ikke. Så vi tar og kjører tilbake til Merida i morgen. Så får vi sjekket opp på verkstedet, for jeg vet ikke jeg akkurat om mine kunnskaper som mekaniker er til å stole på. Og vi er jo nesten 13 mil vekke allerede, da, så jeg har ikke lyst til å øke avstanden. Sånn, hvis vi trenger tauing, så er det jo greit å være nærmest mulig Merida. Hva skjer et eller annet her? De holder på å stenge veien her i Guadalupe. Det skal tydeligvis være et eller annet i sentrum. Det er sikkert mye støy her, for det pleier jo ikke å være sånn trafikk her som det er nå. Sitter rett ut forbi stambaren vår her i Guadalupe. Kan jo se hvordan det ser ned over gata her da. Hvis jeg bøyer meg litt til sides, så går det an å se det. Og så er det jo de har sperret av, og så, ja, det ligger klosteret bakom der da. Det som jo har skjedd her, er ikke så mye, men har det kjekt for så vidt da. Første natten, da sov jeg omtrent ikke på grunn av de lurte på hva verden vi skulle gjøre med bilen. Vet dere, så kommer seg fra Guadalupe til Merida uten egen bil. Det er ikke lett. Jeg har googlet det. Jeg går en... Du kan ta en taxi til Cáceres til nå på tilbud til 110 euro. Og så kan du jo ta bussen fra Cáceres til Merida. Men de korresponderer ikke, så du må ha en overnatting i Cáceres. Så nei, det er ikke det letteste i verden. Nei, faktisk det eneste vi filmet, det var i går. Vi gikk litt rundt der og kikket på utsikten, og så var det en bil, du vet sånn som du hadde før i tiden i Norge, sånn høytalerbiler hadde vi på valgdagen, sånn stem høyre, stem venstre, men i hvert fall ikke stem arbeider, ikke venstre heller forresten, og i hvert fall ikke stem Arbeiderpartiet, kjørte de rundt og sa på høytalerbilene. Ja, de ville vel gjerne at du skulle stemme Arbeiderpartiet da, men jeg mener etter det du har sett at Åse Kleveland har gjort mot kulturlivet i Norge, så er det rett og slett forræderi å stemme Arbeiderpartiet. Altså, hvis du har lyst til å svike hele kulturlivet i Norge, så stemmer Arbeiderpartiet. Altså, jeg gidder ikke snakke om Åse Kleveland, og jeg blir bare hissig av det. I Spania er jo ikke sånne radiobiler med høytalere på taket, da. Det er ikke ulovlig. Her har de lov å kjøre rundt med det hele året. Og i går var det en litt spesiell. Hør hva de snakker om her. Hør hva de driver med reklame med høytalerbil. Den synes jeg var rett og slett snodige. Med disse bildene så lar jeg dere
få lov å være i fred. Jeg skal ikke si et ord etterpå. Her bildene fra i går. Dona Sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre, aquí y ahora. Dona Sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Y ahora, dona sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre, aquí y ahora. Dona sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos.
hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Litt spesielt, hva? Meld deg på helsesenteret. Vi trenger blodgivere i Guadalupe nå. Helt utrolig hva de kan bruke sånne høytalerbiler til. Ha en riktig, riktig god lørdag. Det var en utrolig aktivitet å være her i dag. Så selv om egentlig jeg har avsluttet hele billedbrevet mitt, så må jeg ta med dette her. Se. Vanligvis er det ofte en god del sånne pilgrimsturister her som skal opp og kysse jomfruen oppe i klosteret der, men jeg tror ikke noen av disse har tenkt å kysse jomfruen. Vi får se hva det fører til. Så her, de får til og med ta syklerne inn her, det er jo ikke dårlig. Nei, Guadalupe er en by som gjør det meste for folk, det er så. Det forundrer meg ikke at de kan ta dem inn her. De har vel et bakrom her inne på, vet du. Det er jo stambaren vår dette, men det er jo også et pensjonat her, og de har sikkert en patio så de kan stille syklerne på. Det er veldig mye motorsykler også å se i dag, hele haug. Sikkert 50 stykker. Jeg lurer på hva som skjer i dag. Hvis det skjer noe særlig i dag, så får dere se det i morgen. For det verste, nå må jeg bare begynne å laste opp denne videoen her. Vi skal jo bruke nettverket til baren jeg sitter på her nå. Så ha en fortsatt riktig, riktig god lørdag. Og jeg håper på en ren utgang. Der fikk jeg en ren utgang. Et korrekt klipp, med andre ord. God lørdag.